Skagerrak Arena. Stedet for verdens lengste heading i mål. Stedet der Odd leder 3-0 over Borussia Dortmund. Hjemmebanen til landets mest miljøvennlige fotballklubb. Et sted der det skapes stolte øyeblikk. Nå skal Skagerrak Energi utvikle fremtidens energisystemer og gjøre Norges grønneste fotballklubb enda grønnere. Et solcellepanel på taket skal knyttes til et av landets største batteri. Om dagen fylles batteriet med energi. Når lysene tennes og dommeren blåser i fløyta, forsyner batteriet stadionanlegget med ren energi fra Skagerrak Energilab. Skagerrak Energilab vil bli en utviklingsarena for fremtidens energiløsninger, og på informasjonsskjermene vil publikum kunne lære mer om hvordan energi skapes, lagres og brukes. Skagerrak Energi og samarbeidspartnere skal sammen gjøre Skagerrak Energilab til en realitet og fylle arenaen med den energi som trengs for nye år med stolte øyeblikk.